Yep. Hva var det? Å, såpass, ja. Du var gira nå, Odin. Vent da. Jeg måtte stå sånn. Ja. Har du to hatt opp? Ja. Nei, ett takk opp, eller to? To. Hvordan gikk det der? Han her var ikke til å holde. Nei, jeg bremte litt. Ja, nei, han her bare stritta imot, så tenkte jeg at da bare la jeg en gå. Ja, jeg kunne nesten ikke gjøre det der, for jeg hadde så faktisk tøyler, og jeg prøvde å starte det, men det gikk. Ja, ja. Jeg hadde så lange stiger, eller? Var det to? Hoppe tok det. Du slikker over hele meg, du. Ja.